Yes, jeg tror vi starter, så får dere ta den diskusjonen etter timen. Jeg sa i pausen her, vi skal se på litt, litt enkelt hvordan vi faktisk kommer fram til sånne type stier, da, kan vi kalle det. På en bakgrunn av denne prosessen, så vi skal se at det egentlig er rimelig greit. For det første så må vi ha et starttidspunkt, eller startverdi. Her starter jo alle ved tid 0 og verdi 0. Og vi skal da se hvordan vi kan få den utviklingen her. Her er det vel, jeg tror jeg samplet 100 ganger over hver dag. Over ett år, så det er ganske mange samples. Det er litt tungvint hvis du skal gjøre det for hånd. Selvfølgelig, det her gjør du aldri for hånd, men du gjør det litt for å få litt forståelse for det hele. Så vi har at x0, eller x av 0, er 0, det er der vi starter. Og vi skal lage de her stiene da. Vi skal godt ta for oss sånn her ett år, og så kan vi velge å sample en gang hver dag, da, for å gjøre det litt mer forståelig. Så DT, da, hvis vi sier at en periode er en dag, så sampler vi en gang, så den blir da E1, og vi må jo ha noen fornuftige verdier på denne sigmaen og alfa. Det vil man jo da velge ut ifra hvilket problem man har. Men si at vi modellerer igjen, så er det ikke nødvendigvis en god ting å gjøre, men vi kan modellere en aksjepris, da. Og da blir jo det her forventet daglig avkastning, ikke sant? Vi har per dag her, og der blir jo forventet daglig standardavvik. Men igjen, vi skal ikke bry oss om hvordan vi nødvendigvis finner dem. De er bare noe tall i det som vi tar for gitt. Det kan være opp til andre å finne det, men i alle fall, så for å få den her da, så sier vi at x av 1 etter 1 dag, den skal være lik x av 0, det som var første dagen, pluss et inkrement. Og da blir jo det her lik 0, siden vi starter der. Det blir alfa, som var forventet daglig avkastning i det tilfellet her. Ta ned den her, så det ikke står i veien. Og så pluss en eller annen sigma DZ. Og det vi rett og slett gjør da, det er at vi har en normalfordeling som vi trekker fra. Vi får et tall fra den normalfordelingen. I det DT1 så er jo dette bare en vanlig standard normalfordeling. Så vi får en eller annen alfa pluss denne, nå er det ikke mye å skrive ut, sigma epsilon T i det tilfellet her, som vil være et tall fra en som er trukket fra en normalfordeling. Og da kan man jo igjen gå videre til x av 2, det vil jo være kun avhengig av hvor vi står inn i dag, ikke sant? Ikke avhengig av x0, men x1 pluss et nytt inkrement. Så her handler det egentlig bare om at du trekker normalfordeling. Så det man mener om at inkrementene er normalfordelt. Så det er hvordan man lager sånne
sånne stier. Sånn med helt spesielle tall så kan man jo enkelt bare lage seg opp generelle formel og regne ut så mange sånne her som man gidder. Men selvfølgelig, du trenger jo noe du kan trekke fra en normalfordeling fra, og så videre, for å faktisk gjennomføre det her. Vi skal gå ett steg videre med den her brownske bevegelsen. Og generalisere den enda litt mer. Så vi får den her generalisert brownsk bevegelse, eller en ITO-prosess. Som kanskje vil være, ja, det er den og en til som er kanskje de mest kompliserte vi vil se på. Jeg tar bort det her. Vi har altså et av de her inkrementene er A av x og t dt pluss B av x T, dz. Så igjen er den her dz-en, den er en sånn Wiener-prosess, altså den her, de her normalfordelte inkrementene med varians som er lineær i det intervallet du ser på. Og så har vi to funksjoner da foran den her tidsinkrementet, som er A av x og t, og B av x og t foran denne Wiener-prosessen. De er kjente funksjoner. De er funksjoner av verdien på denne prosessen der og da. Og tida, ja, eller mulig da. I den forrige her så hadde vi jo, det er jo funksjoner av det her, men det er jo bare konstanter. Men nå tillater vi det å være funksjon både av denne verdi, med prosessen sin verdi og tid. Og vi har det samme for det som står foran denne Wiener-prosessen. Igjen, forventninga. Den er rimelig grei. Selvfølgelig, det her er normalfordelt med 0 og en eller annen variant som er avhengig av hvor stort det er tidsintervallet du ser på. Det vil jo være dt da, i det tilfellet her. Så den her detter jo bort, så forventningen er jo den her vekstraten, eller hva man skal si, gange tidsinkrementet. Og variansen er den her i andre, sånn cirka. Hvis dere er veldig interessert, så står det i boka hele utregningen av hvorfor den er sånn cirka den her B i andre. Oi, her står det at den bare er kalt instantaneous, men det er den instantane vekstraten. Altså på grunn av at den er avhengig av både x og t, så er det en vekstrate som er instantan i det punktet. Og som, ja, og ikke, den varierer som sagt med tida, kan gjøre, og verdien av denne prosessen. Og denne er kalt den instantane variansraten. Igjen, det blir veldig mye sånn teknisk terminologi, men sett dere ned og lese litt i boka, og så se hva vi har gått gjennom her også. Og så det som jeg ikke går gjennom, som ser veldig vanskelig ut, det kan jeg ikke nesten tatt en stort kryss over, og så glemmer vi det. Det tar vi som gitt, og vi bryr oss om å kjøre gjennom de bevisene og utregningene i det kurset her. Det får være til noen, opp til noen andre å gjøre. Og et viktig spesialtilfelle igjen av denne her generaliserte brownske bevegelsen er det som kalles geometrisk brownsk bevegelse.
og som vi skal kommer til å bruke en god del. Så ja, jeg vil vel tro at kanskje den her blir den viktigste prosessen som vi skal ta for oss. Det er i det tilfellet vi har at den A av x da er alfa x, og B av x er sigma x. Så vi har alfa x dt pluss sigma x dz. Så både variansen og vekstraten er økende når prosessen får en økende verdi. Så vi får den på den formen der. Og så som vi sa tidligere, så er prosentvise endringer i denne prosessen de er normalfordelt, mens absolutte er lognormal. Det er litt det er ikke helt trivielt å vise det. Vi skal se på det etterpå når vi skal ta for oss det som kanskje er det viktigste resultatet i som vi skal se ja, i alle fall innenfor det her stokastiske analysen, så er det absolutt viktigste resultatet. Og vi skal bruke litt tid på det. Men i alle fall vi kan vise da at dersom x er gitt med den her funksjonen, så er logaritmen av x gitt med den her følge den her geometriske branske bevegelsen. Som sagt, det her er ikke helt trivielt å vise. Vi skal se på det etterpå. Litt kjapt og gærlig. Det er en lengre utledning i boka, og vi skal hoppe over mesteparten og ta med oss resultatet. For ofte så er vi jo når vi ser på de her investeringsbeslutningene og så videre, så er det jo en eller annen funksjon av det underliggende eller underliggende usikkerheten som avgjør hva den optimale beslutningen blir. Det er ikke nødvendigvis prisen i seg selv, men en funksjon av den prisen som gjør hva vi som styrer den optimale beslutningen. Så greit, x er normalfordelt. Det vet vi jo for at sette det. Og ja. Vi skal ikke bruke noe mye tid på det her. Logaritmen, ja. Ja, og videre så kan du vise at selve x har den her verdien igjen. Det her er det gjort masse beregninger, ikke masse beregninger, litt beregninger i boka. Vi skal ikke bry oss så mye om det. Hvis dere er interessert, så kan dere lese dere opp på forholdet mellom normalfordeling og lognormalfordeling. Det er egentlig alt handler om. Altså at når logaritmen til x, vi har visst det her, at den er normalfordelt, eller vi har ikke visst det, vi har skrevet opp at den er normalfordelt, så er da er x lognormalfordelt. Jeg tviler på at dere hadde lognormalfordeling i statistikken, men i alle fall det er den sammenhengen de har. At dersom x er normalfordelt, så nei, dersom logaritmen til x er normalfordelt, så er x log normalfordelt.
Vi så noen figurer her på bransk bevegelse. Her. Det jo, her var det med drift og så videre, men hvis du ser på det sånn geometrisk bransk bevegelse, det har jeg med noen eksempler på realiseringen fra det. Jeg hadde ikke tid til å lage de figurerne. Så ser du at de har en tendens til å gå veldig langt fra startpunktet. De bare divergerer og går bort. Og det kan jo være veldig greie antakelser når det kommer til å modellere type aksjekurser, eiendom kanskje, til en viss grad i hvert fall, og så videre. Men det er jo ikke alle ting som kan være kilder til usikkerhet som vi kan modellere, som at vokser inn i evigheten og går kjempelangt ut fra starttidspunktet. Så da skal vi se på det som kalles mean reverting processes, altså prosesser som er, ja, hva man skal kalle det, gjennomsnittsreverserende. Altså de går rundt et eller annet gjennomsnitt, og i lengden vil ligge rundt det, som ofte kan være greie prosesser å modellere. Ja, for eksempel oljepris og den type ting, ofte litt sånn råvarer og sånn, kan være greie antakelser, der det er en produksjonskostnad som ligger under og styrer, kan ofte hva den langsiktige gjennomsnittsprisen vil være på. Så som sagt, denne branske bevegelsen kan være realistisk for en god del økonomiske variabler som vi ønsker å ha med inn som usikkerhetsfaktorer som skal påvirke vår beslutning, men ikke for alle. Absolutt ikke. Så da har vi en enkel, som vi kaller mean reverting process, og det er den enkleste vi har, og jeg tror det er den vi skal forholde oss til. Kanskje vi skal, vi kan jo generalisere den også vært med å ha en x inni det leddet der og så videre, men jeg tror vi skal prøve å holde oss til den her, som er absolutt enkleste type av denne type prosesser. Ja, vi kan skrive den opp så vi har den. Et inkrement er da en etta. Oi, den var veldig heftig da, men x minus x dt pluss en sigma dz. Og der er den her ettaen, den som avgjør hvor kraftig eller hvor hurtig du blir trukket tilbake til det langsiktige gjennomsnittet. Og den her x-en med sånn strek over, det er liksom det normale nivået, om du vil, eller det langsiktige gjennomsnittet som den her prosessen vil ligge på. Her har vi noen realiseringer av en sånn prosess. Vi har, fikk ikke jeg med meg det, jo det var en, vi har et gjennomsnittsnivå da på 1, som er den her, og så har vi forskjellig grad av min reversion da. Her på den sorte som går et godt stykke ut før den begynner å bli dradd inn til midten igjen, den har lavest på 0,01. Den røde, som, det er ikke så mye forskjell mellom den røde og den blå, men vi ser at den kanskje har en tendens til å gå litt lenger ut før den kommer inn igjen. Den har på 0,5, og den røde som ligger veldig nær gjennomsnittet her, den er på 1. Det er litt omvendt, vel? Den blå er på 1, ja. Det var kanskje det jeg sa, jeg vet ikke. Kanskje det var omvendt. I alle fall så er det den type prosess. Og da har vi en liten kasse her med forskjellige typer prosesser vi kan
kan benytte oss av som som kan representere usikkerheten i problemet. Det noen flere modeller som presentert i boka, liksom hoppeprosesser der du plutselig får et sjokk i systemet at prisen går kanskje opp eller ned eller hva enn du modellerer. Vi skal ikke vi droppe det i kurset her og forholde oss til dem vi har sett på i dag. De type prosesser, og det dem som de gir en god basis, vil jeg tro, for å gjøre det vi skal se på videre. Yes, da har vi gått gjennom, vi kan jo si at det hovedsakelig tre typer prosesser. Da. Vi har den her Wiener-prosessen, den D-setten, som var den byggeblokken vi baserer hele greien på. Så har vi den generaliserte Blanske bevegelsen med drift, eller den ITO-prosessen, som vil være veldig viktig. Og så har vi den her mean reverting prosessen som er et greit valg i enkelte tilfeller. Vi skal videre se på en del eksempler der forskjellige prosesser inngår i den optimale beslutningen. Så det de prosessene vi skal se på. Men som sagt, jeg nevnte i sted også at det som vi ofte er interessert i, er ikke nødvendigvis prosessene i seg selv, men en funksjon av de her prosessene, om det var logaritmen, eller om det var en eller annen funksjon, så er det ofte det som avgjør den optimale beslutningen, og ikke nødvendigvis prosessen i seg selv. Det er ikke alltid det som er viktig, så da skal vi over til det som heter ITOs lemma. Og det her er nok litt vanskelig, jeg vil si det. I hvert fall hvis dere begynner å se utledninger i boka. Det skal jo være kjent en del om hvordan man gjør det, men igjen så er det å koble inn det man lærte i matematikken for 2-3 år siden inntil det som man driver med i dag. Det er ikke nødvendigvis like enkelt. Men vi skal gjøre det, og dersom dere er interessert, så står nå utledninger, en sånn enkel utledning, ikke full utledning, i boka. Og hvis dere har noen spørsmål til den, da, så kan jeg svare på det hvis dere ønsker. Men som sagt, vi er interessert i å se på funksjoner av disse prosessene, og da er det ofte vi må ta den deriverte av de her funksjonene. Det er jo det som ofte man er helt avhengig av når det er snakk om optimale beslutninger her. Så som sant, det her var et eksempel som sto i boka, bare sånn jeg tok det kjapt og gærlig. Dersom vi ønsker å beskrive verdien av en opsjon for å investere da, i en koppergruve som en funksjon av der prisen på kobber er det som er det underliggende usikkerhetsmomentet her, så kan den være representert ved en geometrisk Blansk bevegelse. Men denne beslutningen om å investere eller ikke, vil være en funksjon av denne prisen, og ikke da prisen i seg selv. Så vi må ha et rammeverk da, for å da hovedsakelig derivere sånne type funksjoner. Og da trenger vi ITOs lemma. Jeg vet ikke om dere husker tilbake på masse sånn forskjellige derivasjonsregler, kjerneregel og så videre. Så er det noe som er tilsvarende, bare at vi skal, det er en
vesentlig forskjell i det vi ser på da. Ja, vi skal ta det etterpå, og ikke komme så mye på en gang. Når dere har regnet den deriverte før, ikke sant? Så er det snakk om en eller annen derivert av en funksjon med hensyn på x og så videre. Så er det en helt vanlig analytisk funksjon som dere har derivert. Problemet nå er jo at de her variablene er stokastisk, og det er stokastiske funksjoner vi ser på. Så da trenger vi det her Itos lemma. Da setter vi det opp bare med en gang. Og så tror jeg vi skriver det opp på. Da har vi hoppet over alt av utregning. Vi skal også se på enkelt eksempel på hvordan man benytter seg av det her. Og det er ikke så vanskelig som det ser ut som. Men i alle fall, vi har hatt den deriverte av en eller annen funksjon av en prosess, da, er den partielle deriverte av funksjonen med hensyn på t, gange dette tidsinkrementet, pluss den partielle deriverte med hensyn på selve prosessen, gange den prosessen, pluss en halv dobbeltderivert, og så gange den prosessinkrementet i andre. Vi har også, jeg vet ikke om jeg skrev ned den her, som er i utvidet form for en sånn her ITO-prosess. Så man kan bare putte rett inn og få den deriverte. Så jeg tror det er den vi skal, ja, vi kan, den vi skal hovedsakelig benytte oss av, så vi slipper å regne ut det her hver gang. Men i alle fall, det her, dere kjenner jo de her funksjonene fra den her generaliserte branske bevegelsen, eller ITO-prosessen. Så, da er vi klar til å benytte oss av det, rett og slett til å beregne, eller til å finne funksjoner av de her prosessene. Og vi så jo tidligere at vi hadde en geometrisk bransk bevegelse, og så sa vi at, eller der inkrementene var, eller vi hadde inkrementene her som en bransk bevegelse, så sa vi at de var logaritmen, og at logaritmen til x da var en normalfordeling. Hvis dere husker tilbake, så var det var det her. Altså, vi fant ut at x gitt med den funksjonen var, når vi hadde f er lik logaritmen av x, så følger den det her. Og det kan vi vise med den her, og det er ikke så veldig vanskelig. Det er det ikke. Vi hadde den her geometriske branske bevegelsen. Den var d av x, alfa x, dt, pluss sigma x, dz. Og så hadde vi at vi må ha denne funksjonen, altså at f av x er lik log x. Og vi skal vise at den er normalfordelt, eller ja. Så, vi bruker bare det her. Vi må regne ut noen deriverte her. Vi har derivere funksjonen med hensyn på tid.
den jo ikke avhengig av tid. Den null. Deriverer den med hensyn på x. Dere husker vel at den deriverte til logaritmen av x, det 1 over x. Og vi tar den andre deriverte av x, og det blir da minus 1 over x i andre. Det helt, helt vanlig derivasjon det her. Og da har vi alt vi trenger til å begynne å, sette inn i. Den her formelen, rett og slett av Itos lemma. Da har vi at den her df, den den deriverte av f med hensyn på tid, det 0 pluss a av x og t, det den her. Alfa x, gange den deriverte med hensyn på x, det 1 over x, pluss en halv, gange b i andre, så det da sigma i andre, gange x i andre, b-en den her altså, og så gange den, den deriverte i, den andre deriverte her, så det blir gange minus 1 over x i andre, og så var det d til utenpå, og så har vi utenfor så det b av x, som sigma x, gange den deriverte, 1 over x, gange dz. Og hvis vi begynner da å legge sammen det her, så får vi det vi hadde tidligere. Vi får en alfa minus en halv sigma i andre, dt pluss sigma dz. Så logaritmen normalfordelt, så selve prisen eller det andre er lognormalfordelt. Jeg tenker vi skal ta et eksempel på den her på mandagen, der vi får se litt sånn hands-on hvordan det blir seende ut, og ikke bare masse symboler. Men som sagt, denne Itos lemma, den ganske essensiell til det vi skal, gjøre i det kurset her. Men det blir ikke. Det blir ikke noe mye mer vanskelig og komplisert enn det her. Det gjør ikke. Så se litt på det. Om dere vil se på det beviset, så er dere fritt frem til å gjøre det. Det er jo ikke nødvendig, men det er jo en... Hvis dere husker tilbake til matematikken, så er det en sak om Taylor-utviklingen som er basis for å komme frem til det her. Så det var vel det vi hadde, og vi skal gå gjennom i kapittel 3. Hvis dere ser i kapittel 3 nå, så er det litt ting der vi ikke har gått gjennom, sånn som de hoppeprosessene her, med sånn Poisson-prosesser og så videre, det dropper vi. Det gjør ting litt mer komplisert enn vi skal bry oss om i det kurset her, så det tar vi ikke med. Så det er hovedsakelig det vi har gått gjennom i dag som vil være relevant i kurset. Yes, hvis det ikke er noe spørsmål, så tror jeg vi avslutter der litt før tida, men og så ses vi igjen på mandag.